Ok, da starter vi forelesningen på nytt, nå med visning på skjerm og kanskje med riktig format på opptak også. Det jeg sa ved første tagning var at inndelingen i konfigurasjonen til Apache er delt opp i litt flere biter i Debian enn det der i læreboka, men ellers så bør dere finne fram. Så var det noen andre ting jeg skulle ta på, men det tar vi litt senere. Den initielle konfigurasjonen den forteller hvilken port Apache kjører på. Det er vi enige om at det er 80 som standard. Hvis dere aktiverer HTTPS, som de gjerne kaller SSL, da kjører Apache på en port til. Er det noen som vet hvilken port det er? Nei, men hvis ikke vi vet det, så slår vi opp. Og da kan dere enten google, ikke sant? Port HTTPS, eller så slår dere opp i etc services, og så HTTPS. Ok, det var 443. Og poeng, hvorfor gidder jeg å vise? Jo, for at dere finner frem. Det er ikke alltid man trenger å hive seg på Google med første forsøk. Det går an med litt sånn systematisk leting også. Det som er viktig å huske nå da, var at ok, den kjører på 80 som standard, aktiverer der SSL, så kjører den i tillegg på port 443. Men Apache kan kjøre på så mange porter dere vil. Dere bestemmer hvilke og hvor mange. Så det er helt opp til dere. Det andre som er initielt konfigurert, det er hvor Apache skal finne filene som den skal vise. Det som vi kaller rotkatalogen, eller på engelsk document root. Og så kan vi definere hvorvidt brukerne skal ha egne hjemmesider. Det er ved hjelp av en modul som heter userdir, som dere kanskje kommer til å stifte bekjentskap med. Da blir det sånn at hver enkelt bruker på systemet har sin egen hjemmeområde automatisk. Og da trenger det ikke være root for å lage hjemmesiden sin. De kan rett og slett gjøre det på sin egen hjemmemappe. Så det kommer vi tilbake til. Andre ting som satt opp som standard og aktivert, det er alias og videresending. Og det er noen aliaser som er i bruk. Og et alias, det tar rett og slett en sti i URL-en, eller i nettadressen, og mapper den over til en sti på filsystemet. Så for eksempel hvis du ber om en mappe som heter logoer, så kan den stien i nettadressen være mappet til hva som helst på filsystemet. Det er det som er viktig. Så i alias er en utrolig fleksibilitet med hvor ting blir hentet fra. Logging, det er satt opp. Vi skal se på det jo. Og så feilmeldinger, som da havner i loggene, da, bare sånn som det er sagt. Det eneste gangene feilmeldingene, nei, de havner i loggene uansett, men hvis Apache er så grundig feilkonfigurert, den ikke klarer å starte, så får du selvfølgelig feilmeldinger på skjermen. La oss hoppe til loggene først da, siden det var det vi kan se på. Er det noen som husker hvor ligger loggeren? Hvis vi husker det filsystemet nedover, så hadde vi rotfilsystemet, så var det etc for konfigurasjon, og så var det user eller usr for programmer og alle hjelpefiler og sånne ting. Og så var det den mappa som het var. For variable data som skal lagres. Mens temp er for midlertidige data som kan slettes når programmet er ferdig. Så under var så ligger det masse rart. En mappe som heter log. Så hvis vi ser det var, så ligger det mye rart. Ikke så fryktelig mye, men det ligger en mappe som heter log. Og der inne vil typisk alle tjenester ha hver sin undermappe. Så hvis du sier ls, så ser du at ja, der ligger Apache med sin mappe. App tar sin mappe hvor den logger hva dere har installert. E-post har ikke mappe, men den har i hvert fall filer. Så har vi meldinger som operativsystemet driver og sender, og så har vi en syslog som også er i grunn meldinger fra operativsystemet, og så videre. Men hvis du går inn i Apache da, så ser dere typisk sånn som det her. En accesslog, som rett og slett er vellykka visninger av sider, og en som heter errorlog, som er feil.
Og da kan det være, det det typisk brukerfeil. 404 den vanligste der. Folk som har gått til en side som ikke finnes. Og så har de satt opp sånn at hvis du har lagt til flere VH-hoster, utenom den default, så havner det der og så videre. Vi kommer mer tilbake til det. Ja, ser dere, det står rolog.1 der. Det det som kalles log-rotasjon. At de gamle filene får et nytt nummer, men den siste filen, den har aldri nummer etter seg, så det rolog. Tail, det et program som viser slutten av en fil. Så hvis jeg sier tail access log, så får vi de siste tingene som har prøvd hentet. Hvis vi vil at den skal oppdatere seg kontinuerlig, og det her et bra debuggings- eller feilsøkingstips, så sier du tail minus f. Da laster den filen på nytt hele tiden, så du får se det siste som i filen kontinuerlig. Så hvis jeg tar noen linjeskift, sånn, så det siste som kommer helt øverst, og så går jeg tilbake til nettleseren min og laster siden på nytt, så kom den oppføringen der nede, den siste linjen. Jeg kan skubbe den litt opp da. Men den linjen der, det meg nå, som nettopp prøvde å laste siden. Hvis dere ser der, så jo det nettopp forespørselses- eller request-linja som jeg sendte. Nettleseren, da, for å være helt precis. Nettleseren sendte en get på rotmappa og versjon HTTP 1.1. Hvis jeg ber om å få en fil som ikke finns da, X, den regner med at det ikke finns. Da får jeg for det første 404 not found, sier serveren ifra. Hvis jeg går tilbake til logfilen, så ser jeg også her at jeg har fått feilkoden opp. 404. Hvis vi tar på... Se på feilmeldinger, så ser du grunnen til hvorfor den fikk 404. Jo, da sier her Apache at den prøvde å hente den fila X, men den finnes ikke i dokumentrota, som var www. Så her kan du sitte og kose deg med å finne hvorfor ting ikke fungerer. Yes. Så det var logger og feilmeldinger og sånne ting. Relativt greit å lese. Det jeg kanskje ikke sa noe om, det var selve formatet. Den første biten, ja, vi kan ta her oppe da. Der, den ser vel alle sammen i rommet. Den første der IP-adressen som den som har bedt om å få se siden. Altså den remote IP-adresse, og i det tilfellet her så det IP-adressen til min laptop. Og resten ser du at det bare klokkeslettet. Og så det altså request-linja, forespørselslinja. Og så det status-svaret. Og så det størrelsen. Og den siste biten her, som ofte kan være veldig lang og stygg, det user agent, altså hvilken nettleser var det som ba om å få se siden. Så det var Mozilla, også kjent som Firefox. Hvis du bytter til en annen nettleser, så får du en annen linje der. Nok om det. La oss, tilgangskontroll, det en viktig ting på en server. Det styrer vi hovedsakelig på mappenivå. Du sier at den mappa her i filsystemet skal du ha tilgang til eller ikke tilgang til. Og for å styre det så bruker du et direktiv som det heter, altså en syntaks hvor du bruker nøkkelord i directory. Vi skal selvfølgelig se på det om et øyeblikk, men det i hvert fall poenget. Du kan også bruke location for å styre tilgang. Hvis du bruker location, så handler det ikke om filsystemet, men det handler om nettadressen. Og på grunn av alias som man kan sette opp, så det alltid bedre å bruke directory hvis du vil være sikker. For at en mappe kan ha tilgang fra forskjellige aliaser. Hvis du bruker location, så kan du risikere at du tror at du har gjort noe hemmelig, men så står det hvitt åpent. Vi kan ha tilgangskontroll basert på bruker, altså oppi brukernavn og passord. Og det kan brukeren styre selv, hvis det satt opp sånn at det lov. Eller så kan du som administrator sette det opp.
så kan vi ha tilgang på rett og slett IP-adresse. Du kan si at den og den IP-adressen har tilgang. Eller det og det domenenavnet. Og der kan du selvfølgelig si en om et intervall. Eller du kan si et domenenavn uten å spesifisere underdomener. Så du kan dekke over et stort intervall. Flere av de her tilgangsmetodene kan du styre fra de her HTAccess-filene. Er det noen som har hørt om det? HTAccess? Noen som har vært på domeneshop og styrt med den? HTAccess-filer er rett og slett et subset. Ja, det er rett og slett en fil. Det ene er at det er en fil med det navnet. Og inni den så har du et subset av konfigurasjon til Apache. Og det som er viktig er at den fila kan være enkelt brukerredigere. Så man slipper å være rot. Den siden her så vi. Før vi hopper til eksempler. Jeg skjønner at det her blir bare ord, og at dere ikke skjønner noe før dere har sett eksemplene, men la oss nå bare dra gjennom litt av teorien før vi hopper tilbake til konsolen. Så directory, det forteller altså egenskaper for en mappe på filsystemet. Enkelt og greit. Hva skal gjelde for den mappa her? Og da er det de første to. Nå skal jeg peke her, til dere skal se opptak. Det ene er options, som forteller hva slags egenskaper du skal tillate på sett og vis. Vi skal komme tilbake til noen standard options. Men det viktigste er den her allow override, som forteller om det er lov til å bruke en HTAccess-fil, og i så fall hva HTAccess-filen har lov til å gjøre. En sånn HTAccess-fil er supert fordi at det gjør at brukeren som ikke er root kan redigere den filen og styre Apache. Ulempen er at Apache hver gang en side lastes vil lete etter sånne HTAccess-filer og lese det inn. Så skal du ha en rask server, så skal du aldri tillate HTAccess. Altså skal du lage vg.no sin server, sette opp den, så slår du av allow override og sier none. Det andre som er viktig, det er tilgangskontroll, og det bruker du med først order, som forteller hvilken rekkefølge du skal vurdere tilgang og nekting. Og så forteller du, etter at du har sagt det, så forteller du hvem som eventuelt skal ha tilgang, og hvem som eventuelt skal ikke ha tilgang. Og der gjør Apache det litt annerledes enn brandmurer, hvis det er noen som har lest om det. De gjør det litt omvendt. Dere kan lese mer om det selv, men poenget er at de sjekker alle reglene, og så er det den regelen som er sist som gjelder. Mens i en brandmur, hvis noen har vært borte i det, så er det den regelen som er først som gjelder. Den første regelen som blir truffet, den slår inn. I Apache så er det den siste. Så det kan være forvirrende. Den siste linja her handler om autentisering, eller autorisering. Rett og slett hvordan du skal logge inn. Og det vanligste er basic, hvor man rett og slett lager en fil som inneholder brukernavn og passord. Men der kan du ha veldig mye annet. Du kan ha oppslag mot LDAP, som er utrolig fleksibelt. Du kan ha oppslag mot din egen database som du har lagd, altså en tabell i MySQL. Fryktelig mange muligheter, men som grunnleggende så er det basic. Og da vil den rett og slett lete etter en fil som er lagd med en program som heter HTPassword. Kanskje vi får vist det. I tillegg til directory så har du andre måter å se på innholdet ditt. Så det ene var location, som handler altså om stien i nettadressen. Ingenting med filsystemet å gjøre, bare URL-en altså. Så har du filer. Den er på filsystemet igjen. Den matcher rett og slett filer. Så du kan si for eksempel at alle tekstfiler, de skal du ha tilgang til, mens alle POP-filer skal du blokkere. Du kan rett og slett velge ut hvilke filer det skal gjelde for. Virtual host, det er rett og slett en gruppering av masse direktiv som gjelder for det domene du skal sette opp. Og da er det det som er viktig å huske, at en webserver kan kontrollere mange forskjellige domener. Så typisk så er det sånn. Det er ikke sånn at en webserver kjører bare et domene.
Så da har du en virtuell host for de forskjellige domennavnene. Så sånn som på høyskolen her, så har du altså himolde.no, og du har himoldex.no, og du har moldestudent.no. Alle de der tre kunne ligge på samme server i hver sin virtual host. Så virtual host er på en måte den største gruppa som kan inkludere mest. Så hvis vi prøver å tegne det opp, så blir det omtrent sånn som det her, i motsatt rekkefølge, fra mest spesifikt til minst spesifikt. Så for å si det på en annen måte, hvis noe står i en virtual host, så gjelder det helt til det blir overstyrt av noe som står i location, men hvis du finner en file, så vil det overstyre det igjen. Hvis du finner en directory match, som også gjelder, så vil den styres. Og til slutt, hvis du finner en directory hvor det eksplisitt står den mappa, så vil den vinne. Hvis ikke det er en htaccess-fil i den mappa du prøver å se som overstyrer det igjen. Og da begynner, vi å svette litt. Vi gjør det altså. Så hva bruker vi i praksis? Jo, vi bruker virtual host for å gruppere sammen det som gjelder for ett domene. Og så hopper vi ofte opp, direkte opp til directory. Det er det vi bruker mest. Men det er greit å vite det her, at de slår hverandre i hjel. Mest spesifikt, nest mest og så videre, og minst spesifikt der nede. Og det aller, aller minst spesifikke er det som er i rotkonfigurasjonsfiler, som ikke er knyttet til noen, som er knyttet til alle, altså apache2.conf. Hvis du har det her allow override, som altså styrer hva htaccess kan gjøre, så var det jeg sa at hvis du vil ha en rask server, så slår du det helt av. Og da er det none som er valget. Men hvis du vil at brukeren skal få lov til å konfigurere ting, så er det de valgene her du kan velge mellom. Hvis du sier at han skal få lov til å kontrollere auth-config, så betyr det rett og slett at brukeren selv skal få bestemme hvordan du skal logge inn på siden. Hvordan, hvilken fil som skal bruke for basic authentication og så videre. Du kan styre hvordan innholdet i mappen skal vises, filinformasjon, begrensninger og options her nede. Det er også at du tillater brukeren å gjøre hvor mye endringer han får lov til å gjøre i Apache. Options-direktivet. Den sier altså noe om hva som er tilgjengelig i en mappe. Og ja, all slår på alt. Hva er de forskjellige tingene her da? CGI. Er det noen som har hørt om dette? Ja, det er litt sånn gammel teknologi. Common Gateway Interface. Det er rett og slett en måte å kjøre skript på. Har du et Perl-skript og så videre, så kan du kjøre det. Og det du sier fra her, det er at hvis du aktiverer det valget der, så sier du at i den mappen her er det lov til å kjøre Perl-skript eller Common Gateway Interface. Den her, Follow Symlinks, jo, den gjør akkurat det det står. Den tillater at du kan følge symboliske lenker fra den mappen du står i til en annen mappe. Kjempefarlig. Er det noen som skjønner hvorfor det er farlig? Ok, du setter opp en fin hjemmeside for en person, og så har du lov til å, sier du at Apache har lov til å følge symboliske lenker. Hva kan skje da? Ja, du kan rett og slett gjøre det. Så du kan ta og lage et symbol. Du har en mappe som inneholder HTML-filer. Men i tillegg så lager du en symbolsk lenke som går fra den mappa og til passordfila. Og plutselig så ligger passordfila med alle brukernavna ute på det store vide nettet. Det er ikke like spennende som når Google og PayPal og sånt får innbrudd, men det er ubehagelig. Så den bør vi ikke ta med. Includes, ja, innesis. Den der er en populær variant som mange liker å slå på. Det er at du kan faktisk da vise innholdet automatisk av en mappe. Hvis den ikke er slått på, og du prøver å vise bare en mappe, så får du ingenting. Det skal vi kanskje prøve etterpå, vi får se. Og så har vi en variant av symlinks, at du kan følge symboliske lenker hvis eieren er den samme. Og den er da litt tryggere, fordi at når jeg prøvde å lenke til passordfila, så eide ikke jeg den passordfila, derfor så ville ikke den der slå til.
Alle de her da, de kan du slå av eller på, hvis du vil. Altså hvis de allerede er aktivert, så kan du sette minus foran for å slå det av. Hvis du bare vil legge til en ting, men bevare alt det andre som var fra før, så skriver du pluss foran. Så det der skal du også, ja, prøve, tror jeg. Og jeg, som jeg sa, det her blir mye ord. Dere har ikke sjans til å få til det her hvis dere ikke prøver. Så dere må gjøre den omleggingen og bare leke dere, til dere skjønner hvordan det foregår. Heldigvis er det her ganske godt dokumentert. Det står faktisk mye i læreboka. Det som står i læreboka er riktig. Den eneste forskjellen er at de snakker om bare én fil, mens Debian har delt opp i 2-3 filer. Men dere kan faktisk slå opp i læreboka for svar på nesten hva som helst. For Apache 2.2. Hvis dere sitter med en nettleser, så kan dere gå til http://apache.org.docs. Og da ser vi at denne dokumentasjonen for de siste utgavene, pluss at hvis du leter lenge, så finner du for den gamle versjonen 1.3 og så videre. Men det her er de som er i bruk nå, og vi skal inn på 2.2. Og det her er greit å kunne, for her står alt hvis dere lurer på noe, og det nesten går an å lese det. Husker dere, jeg sa mannsidene var uleselige. Det her er hakket bedre. Så hvis du går inn på 2.2, og her er det jo masse. Men ofte så lurer dere bare på hvordan bruker jeg et direktiv? Altså hvordan funker det? Da går dere på Directive Quick Reference. Da får du en alfabetisk liste, og så, ok. Hvis du lurte på hvordan Virtual Host var, så klikker du på V. Og da har du Virtual Host der. Klikker du inn der. Og da står det litt forskjellig her. Det som er veldig fint med den manualen her, det er at det alltid er eksempler. Det står veldig mye sånn bla bla bla, men så kommer det eksempel. Så sånn er en virtual host. Du sier fra hvem som er administrator, altså e-postadressen. Du sier fra hva som er document root. Du sier fra hva som er navnet på den virtuelle serveren. Altså hvilket navn skal den her svare på. Og så sier du egne logger hvis du trenger det, hvis ikke du vil at det skal logge sammen med alt det andre. Det er oppsettet på en virtual host. Hvis vi går tilbake, skal vi ta, vi kan gå helt opp og bruke den O-en. Så kan vi gå på order, som vi pratet om i stad. Da står det syntaksen, order og ordering, det står default. Og så står det en viktig ting. Kontekst. Hvor kan det direktivet her brukes? Hvis dere prøver å bruke, av og til så prøver dere å bruke noe, så får dere en feilmelding om at det er feil. Og så lurer dere på hva det er, og da er det ofte at dere har brukt det på feil plass. Så order, det forteller jo noe om tilgangskontroll. Og det kan bare brukes på mappe. Derfor så står det directory. Og så husker dere at htaccess, det er det samme som mappe, fordi at den ligger i en mappe. Så det er grunnen til at de to er begrenset der. Og så står det forklart det som jeg sa, at det er ulikt her, unlike a typical firewall, bla bla bla, og at ordering er enten den eller den. Og så kan dere lese teksten, og det er sånn, cirka forståelig. Og så hvis du da fortsatt ikke forstår det, så prøver du. Det hele kurset her handler om å prøve ting. Se om det funker, etter at man har lest litt. Så den første her, den er den du bruker hvis du skal som standard nekte folk tilgang. Hvis du som standard vil ha folk til å ha tilgang, så bruker du den. Så vi skal se på defaulten til Debian og se hva som står der. Men uansett, den her quick referencen her, der står alt, og det står eksempler. Det står lenke videre til mer informasjon. Så bruk det, men kanskje les kapittel i læreboka først. Det er ikke så dumt, altså. Det står det til og med på norsk, og lite feil. Greit. Da tror jeg vi tar oss en tur i Debian sitt oppsett. Nå er jeg altså i ETC Apache 2.
Der ligger det sånn. Og læreboka snakker om httpd.conf. Den har Debian omdømt til apache2.conf, men det er samme filen. Så la oss åpne den. Og så står det, det som står i starten er rett og slett det samme som jeg har sagt, hvor ting ligger, og en forklaring av filstrukturen. Så her har de dokumentert det godt. Men så skal jeg bare scrolle litt nedover. Så alle de som, linjene som begynner med en firkant, det er kommentarer. Eller hashtaggen. Og da er det rett og slett alt som er, som bør være det samme for alle hoster, ligger her. Så for eksempel timeout. Hvor lenge skal Apache vente før den skal si at det svaret her skal si at jeg ikke fikk til å levere? Og da er det 5 minutter, altså 300 sekunder. Keep alive. Det nevnte jeg så vidt, men det er altså at klienten og tjeneren holder forbindelsen oppe, sånn at neste side du spør etter skal gå fortere. Det handler om at TCP er treg i begynnelsen. Kanskje vi prater mer om det senere, vi får se. Og sånn går det nedover, og det er masse vi kan se på. Vi kan jo nevne hva denne syntaksen betyr. If module. Det betyr rett og slett at de linjene som er inne der, de skal jeg bare lese inn hvis den modulen er aktivert. Så det er rett og slett en vanlig if-løkke som kjøres her og sjekker. Er den modulen aktivert? I så fall så skal jeg lese inn den konfigurasjonen der. Jeg tenkte jeg skulle... Ja. Her ser vi den htaccess-filen. Hvis du har lyst, så kan du endre navnet på den til noe annet. Da blir jo alle sammen veldig forvirret, for hele verden bruker htaccess som navn. Men du kan sette noe helt annet. Et eksempel på det files-direktivet, som sier at hvis filen begynner med punktum ht, hva står det da? Hvis den begynner med punktum ht, deny from all. Der er det ingen som får lov til å se på den i nettleseren. Jeg skal vise deg, men det der er rett og slett fordi at konfigurasjonsfilene til Apache er det jo veldig dumt hvis andre folk kan lese. Og det er måten du begrenser det på. Jeg skal egentlig... Hit var det jeg skulle. Den øverste linjen der oppe, den inkluderer, altså rett og slett include, den inkluderer en fil som heter ports.conf. Og inni der så står det rett og slett hvilke porter Apache skal lytte på. Og så skal vi hoppe over logformatet. Så kommer det to includes til. Det ene er generell konfigurasjon, som kan være litt forskjellig. Og så sites enabled. Der ja, det var den linjen jeg lurte på. Der har du de modulene som også er aktivert. Så dere, altså include-kommandoen, den gjør det dere skjønner at den gjør. Den bare leser inn filene. Så den her er litt kort, ja ja, kort og kort. 250 linjer lange filer. Den inneholder det som er kun sentralt, og så drar den inn resten. Så det vi skal se på nå, det er rett og slett det her, sites enabled, for der ligger resten av det som læreboka prater om. Så hvis du lurer på hvilke sites som er aktivert, så er vel kanskje det enkleste å bare sites enabled, så ser du at vi kan ta bort den der minus L da. Den eneste siten som er i drift, det er default-siten til Debian. Og i linja før her så vi at det var en lenke til sites available, default. Så hvis vi åpner den da, sites available, default, så finner vi det som læreboka prater om. Men alt sammen er pakket inn i en virtual host, fordi at det her er ment som standard virtual host. Når du definerer for ditt eget domennavn, så skal du også lage en ny fil, som starter med virtual host og slutter med virtual host, og som inneholder alt det du skal ha. Rett og slett. Og ja, da er det bare å begynne å lete da. Du finner rett og slett alt det som læreboka prater om. Document root. Hvor skal Apache lete etter filene?
Dere husker at vi fikk den der, it works. Det er en fil. Jeg regner med at den filen heter index.html. Det er kanskje litt greit å vite, at hvis du bare skriver en skråstrek og ikke oppgir noen filnavn, så vil Apache begynne å lete etter en fil som heter index.html eller .php eller et eller annet. Men den heter index, så det her, med og uten index.html, åpner den samme filen. Og det er rett og slett en konfigurasjon i Apache, hvor du forteller Apache det at hvis noen ber om å åpne en mappe, men de ikke forteller hvilken fil, så skal du åpne indeksfila, som tilfeldigvis heter index.html. Skal vi se. Så vi sier at document root er var i www. Så det jeg har lyst til nå, det er å finne igjen den der fila som sier it works. Så i den var i www så er det jo faktisk en fil som heter index.html som forventet. Og inni den så står det selvfølgelig it works og bittelitt rann HTML-kode. Så den filen der, var www.index.html, det er den vi ser der. Og da ser du at den biten der, rett etter domennavnet, den skråstreken, fulgt av index.html, den slår opp i mappa var i www og leter etter en fil som heter index.html. Og det er da fordi at det står at document root er var www. Vi forteller Apache at den skal lete etter filene og starte i mappa var i www. Så vi begynner altså ikke på rota av filsystemet å lete, vi begynner inn i den mappa. Derfor så får du heller ikke, hvis jeg nå hadde hatt veldig lyst nå, så hadde jeg lyst til å få opp den passordfila og skrive etc-password, så funker ikke det, for den begynner å lete i mappa var i www, ikke i rota nedenfor. Så hvis vi veldig kort tar opp slutten på errorfila, så ser du at finnes ikke var www etc. Så den leter alltid i mappa var www, fordi at den er document root. Nå tror jeg har sagt det 4 ganger, og dere er lei. Men det er i hvert fall viktig. Hvis vi ser videre nedover, så ser dere at den har 2 sentrale sånne directory-direktiv. Det ene sier at for rotmappa, og hva betyr det? Jo, det gjelder for mappa og alle undermapper. Så hvis du sier at det gjelder for rotmappa, så gjelder det for alle mapper. Og for alle mapper så gjelder det at du har ikke lov til å overstyre med HTAccess. Men du får lov til å følge symboliske lenker. For mappa var www, som også er den mappa som er document root, så sier vi fortsatt at det er ikke lov til å bruke HTAccess. Altså, det her er standarden til Debian, og dere skal jo oblig 2 gjøre noe annet enn det her da. Det er jo hele poenget. Og så sier det at order er allow deny, og så sier det rett og slett at du har lov fra overalt. Alle IP-adresser, hvem som helst har lov til å se den siden min. Så hvis jeg bytter ut den der med unnskyld. Hvis jeg sier deny from all, i stedet for, bare for moro, så lagrer jeg, og så var det altså service Apache 2 reload. Da laster den på nytt, og hvis jeg går tilbake hit da, så får jeg forbidden. For jeg har sagt til Apache at denne siden er det ingen som skal få se. Deny from all. Og sånn kan du holde på. Det er selvfølgelig litt dumt å si deny from all, for da er det jo faktisk ingen som får sett det. Hva skal du med en dev-server da? Så vi får slå den tilbake.
Men dere kan da kombinere dem her med at dere først sier allow from all og deny from en eller annen IP-adresse eller et eller annet domenenavn. Sånn kan man holde på. Jeg skal hoppe over det der. Så er det standard error-log hvor det havner. Og vi legger jo merke til at den da faktisk heter error-log, akkurat den filen vi så på. Og custom-log, og så kan du først styre log-level. Det her er vel med unntak av akkurat den biten der. Hvis du ser borti fra den, så er det en sånn minimums virtual host. Så i opplegg 2 så skal dere lage noe mer enn det her. Hva er det vi mangler da? Jo, det er portnummer, det mangler vi, og kanskje noen andre småting. Så hvor har Debian gjort av det? Jo, ports.conf, den inneholdt portnummerne. Og der står det at listen var port 80, rett og slett. Og så står det at de virtuelle hostene våre skal også lytte på port 80. Og så står det at hvis du har lastet inn modulen, altså hvis du har aktivert SSL, så skal du i tillegg lytte på port 443, som altså er porten for HTTPS. Og sånn som det her kan du da drive og si fra. Og Apache, den lytter på så mange plasser du vil, du ønsker at den skal gjøre, altså. Så det går helt fint. Er det noe mer som mangler da? Jo, det var det her med indeks. Jeg sa at et eller annet sted så konfigurerte du indeksfiler, og det har vi heller ikke funnet. Så da må du se i den mappa conf.md om det er noe spesielt der. Der ligger litt sånn forskjellige småting. Så hvis du ser der, så ligger det i hvert fall security og tegnsett, localized error pages. Vi ser på security. Ja, her er det ting som du kan slå på, så det kan du velge å kommentere selv. Nei, jeg fant vel ikke det jeg lette etter. Ok, hvis dere av og til ikke finner det dere leter etter, så har dere hørt om kommandoen grep, som gjør et tekstsøk i en fil. Og det jeg lette etter, det var index.html. Jeg lurte på hvor det var satt. Og så lurte jeg på om det var i den der, og det var det ikke. Så da tok jeg feil, så la oss prøve. Her var det heller ikke. Og da fant vi det der faktisk. Av og til så er det sånn, altså ting er så splittet opp i Debian at det kan være vanskelig å finne det. Men hva betyr det her da? Jo, jeg fant det altså i den filen som heter mods-enabled-dir.conf. Så det betyr at det her er direktivet directory index. Det tilhører faktisk en modul som heter dir eller directory. Og hvis vi åpner den filen, så kan vi se konfigurasjonen for den. Så hvis modulen mod-dir er lastet inn, så sier vi at indexfilen skal være enten index.html, index.cgi, index.perl, index.php, index.xhtml eller index.htm. Så alle de er godkjent. Og da prøver han i den rekkefølgen. Så hvis det er en HTML-fil her, så tar han den først, og så leter han seg igjennom. Men det dere skal gjøre, altså, hvis vi går inn i... Sites Available, så ligger de der to. Dere skal lage en fil til for deres host. Så i mitt tilfelle så ville det vært da et naturlig navn for dem, ville være LPC161 rett og slett. Og så er det rett og slett å skrive vhost og alle de tingene som dere må ha. Ja. Og da er det et bittelite tips. I tillegg til å lese i læreboka og sånne ting. At det er helt greit å se på den default-filen, men ikke kopiere den over. Det her er et sånn generelt tips. Ikke kopiere en hel fil, og så begynne å slette ting. Dere kan kopiere akkurat det dere trenger, men alltid bare det dere trenger. Så hvis dere ser gjennom en konfigurasjonsfil, og jeg spør, så skal dere alltid kunne svare på hvorfor er det der.
Ikke sant? Hvorfor tok du med den linja der? Og hvis ikke du kan det svaret, så sletter du det heller. Så jeg oppdaget at i det kurset så lønner det seg å gjerne lese standardfilene, men ikke kopiere hele fila. For det veldig mange av dere da ville glemt, det at det her, det trenger du for eksempel ikke for å gjøre obliggen. Så tar du med det. Og så går det Apache tregere fordi at du har aktivert skripting som du ikke trenger. Og så videre og så videre. Så vær litt kritisk. Ta med akkurat det dere trenger, men ikke masse andre ting. Og det er litt sånn som når du sitter og programmerer også. Skriv koden så enkelt som du kan. Ikke ta med masse fiksfakseri som du kanskje ikke bruker. Du skal skjønne det etterpå hva det er. Nå begynner jeg å bli klar i huet. Og dere ivrer etter å leke dere litt, regner jeg med. Så det siste jeg skulle si, det var det som jeg påpekte i pausen, var at den der, jeg prøvde å kjøre servicekommandoen, men den virka ikke. Og da skal vi se hva som er grunnen. Når du skriver et kommandonavn, la oss si for eksempel service, hva gjør Linux da? Hvordan finner den, for å si sånn litt mer banalt, hvordan finner den programmet service? Ja, den driver og ser etter det filnavnet i noen mapper, men hvilke mapper? På Windows da, hva gjør Windows hvis dere av og til er i kommandolinja der og så skriver et navn? Det er veldig sjeldent. Den søker gjennom stien som definerer hvor det kan være programmer. Og det er helt identisk på Linux. Det er en variabel som heter path. For å skrive ut den så kan du si echo path. Og den ser sånn ut. Den forteller hvilke mapper du skal lete i. Og så er det da et kolon mellom hver mappe den skal se i. Så den ser, nå er jeg logget inn som root. Det ser dere her. Da leter den gjennom local sbin, local bin, user sbin, user bin, sbin og bin. Når dere ser at den s-en der, det er de mappene som typisk er system binaries, som vanligvis bare root har tilgang til. Nå har jeg en screen til her, hvis jeg hopper til den. Bare for å gjøre det helt klart, så er jeg, her er jeg ikke root. Hvis jeg gjør samme øvelse og sier echo path, ser du at alle sbin-mappene mangler. Så hvis jeg skriver service her nå, så får jeg beskjed at den finnes ikke. Hopper jeg tilbake til det vinduet hvor jeg var root, så finnes den. Og grunnen er rett og slett at service ligger i en eller annen av sbin-mappene. Hvis du lurer på hvilken, så sier du which service, så ser du user sbin service. Og det her er litt viktig å huske hvis dere skal lage skript, at dere må gjerne bruke bare kommandonavnet, men da kan det tenkes at det ikke blir funnet fordi at den brukeren som kjører skriptet ikke har den rette stien. Så de som er paranoide, de holder på sånn som det her, og husker hvor ting ligger. Det gjør ikke jeg, altså. Det blir for mye arbeid, for mye skriving. Men det er i hvert fall forklaringen at root har en annen sti enn en vanlig bruker. Og så har dere også lagt merke at jeg skriver ikke sudo foran hver eneste kommando. Det er fordi at jeg, når jeg skal holde på å vise dere, så blir det litt tungvint. Så jeg har gjort meg selv til root. Og da husker dere at for å bli root hele tiden, så er det den besvergelsen der. Sudo, su, og så bindestreken, og så blir det skrurt om passordet ditt. Og da er det root. Men det der er som sagt ganske farlig. Det anbefales ikke hvis man skal gjøre små ting, men skal du sitte lenge og gjøre det, så er det lurt. For da sparer du litt tasting, så det gjør jeg når jeg viser dere. Og nå er jeg lei, og jeg er bare ivrig rett at dere i alle fall skal prøve litt. Så da avslutter vi, og så